og velkommen til en ny Clash Royale på kanalen min, der jeg testes deres dekk, og i dag så testet dekket til Halvor Norge. Og dekket består av elixirpump, spydnisser, laker, horde, minepeka, prins, heks, sapp og trollmann. La oss gå inn i kampen. Jeg begynner med lykke til. Skal vi se om min fienden gjør det. Nei, fienden ga det ikke han tok et trist jo da, han ga det han. Yes, yes. Han setter ut en bombe. Jeg tenker at jeg kjører på med en prins der. Og så kjører vi en slik der. Litt usikker hvordan vi gjør dette. Ok, han tok ut den veldig kjapt. Vi får bruke sepp. Vi får bruke litt der. Han brukte heks på venstre side. Hvordan gjør vi det her? Hvordan gjør vi det her? Jeg har ingenting som kan ta heksen akkurat nå. Minepekka kan ta heksen. 1, 2, 3. Vær så god, minepekka. Ta ut heksen. Jeg gjorde i hvert fall litt damage. Og minepekka, han... nei, der kommer jo barbarer. Nei. Ok. Vi har jo da litt ting her. Da tar vi og bare gjør sånn. Den her kan gjøre litt vondt, fordi han har en greie i... Oi. Nei, han tar ned. Nesten. Wow. Jeg må sette ut en elixirpumpe. Jeg har en liten følelse at jeg kommer til å tape denne runden her, men det er greit. Nisser. Greit. Sepp. Kom igjen. Nei, så bommer jeg på Sepp. Det var akkurat. Han her er en sånn der japaner, som jeg kaller det. Og japaner, de pleier oftest være ganske dyktige i Clash Royale. Men vi tenker at vi kjører da den der. Og så setter vi ut minepekka i forveien der. Han kommer bruke det ildkule, vent og se. Jeg får i hvert fall litt damage på tårnet. Klarer jeg å få ned tårnet? Det er spørsmålet. Jeg klarer å få tårnet ned. Ja da! Venstre tårn er nede. Vi tar og rusher med en ildmann der. Bare for å få rusha litt ned her. Eller få litt damage, som det heter. Jeg må ta og... tror vi gjør... slik der. Så gjør vi slik. Og slik. Og så må vi bruke sepp når tingen kommer. Nei. Har han gitt opp, eller? Han har gitt opp. Da kjører vi all in. Nice. Ok, som dere så, første runden gikk ganske bra det. Jeg tenkte å ta mitt eget dekk nå, så la oss hoppe inn i kampen, og så ser vi hvordan det går. Viktig å bruke lykke til. Jeg har tatt lykke til. Håper han gjør noe det samme. Nei, han digger. Her har vi en spawnedekk. Nå har vi noe sånn glitch her, en grunn. Spawnedekk er... ikke alltid spennende, altså bra å møte, men... det skal gå greit. Nei, vi har en ridder her. Den ridderen der gjør det veldig vondt. Nå har han veldig mye opp og går her. Så lenge jeg klarer å få noe damage på ridderen der. Nei, så kommer baby dragon. Ok, dette her er spawnedekk blandet av litt drissasjon, eller hva man kaller det. Jeg mister nesten høyre tårn. Jeg tror vi må bare ta ned den der så fort som mulig. For den irriterer meg nå veldig kraftig. Der går tårnet ned. Så vidt. Ok. Der gikk den ned. Jeg er veldig lei å møte sånne folk sånn som det her, fordi de er ekstremt flinke i det spillet her. De har ikke noe annet liv, føler jeg da. Fordi de kan dette spillet her. Og jeg tenker at vi bare tar og... Han er veldig glad i den der fordømte spawnedekken hans. Han er ekstremt glad i spawnedekken, men... klarer vi å få ned litt ting her? Det gjør vi. Skal vi bare spawne opp litt ting. Sånn. Da kan vi ta og kjøre litt damage der. Det kommer i hvert fall fram. Jeg tar høyre tårn ned. Noe som er bra. Vi
angriper litt på midten der. Der kommer Baby Dragon. Baby Dragon er bare i treer, så da tar vi egentlig bare bruke den der. Og så kan vi like godt bare sette den der for å få direction. Oi, han setter en kjempe der, ja. Ok. Hva er planen hans? Og en megakjempe. Det er greit. De to minoene mine kommer til å gå ned. Der kommer så klart... skal vi se. Ja da, det går greit det der. Så hvis vi gjør slik... Slik... Og satser på at de der tar det der. Nå gamler vi litt at ting går som det skal her. Baby Dragon oppe går. Kom igjen nå, Illemannen. Går inn på mitt tårn. Det er noe ikke jeg skal bry meg om. Vi tar venstretårn ganske kraftig. Vi setter ut en kjempe til, så har vi to kjemper. Vi setter ut en raseri. Og vi går inn for hovedtårnet. Klarer vi å få... Nei, vi klarer ikke å få tre tårn. Åh, det var nærmere til å få tre kroner. Men... Vi klarte dette her. Da var runden over. Jeg synes det gikk ganske greit. Jeg driver fortsatt å lære meg dette spillet her. Så ikke glem å like videoen, eller hashtag tommel opp som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på, eller om du har noen nye dekk jeg kan teste ut. Og ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, for det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra.